Regjeringen jobber aktivt med å legge til rette for levende lokalsamfunn i hele Norge, der naturressursene tas i bruk, og der det er gode og likeverdige velferdstilbud. Regjeringen fører en bred distriktspolitikk for vekst og utvikling i hele landet. Vi har satset tungt innenfor en rekke politikkområder som folk og bedrifter i hele landet nyter godt av. Samferdsel, kompetanse, utdanning, helse og omsorg, digitalisering, et lavt skattenivå for norske bedrifter som skaper jobber og verdier. Regjeringens ambisjon er at folk skal kunne jobbe og bo i hele landet. Vi har derfor gjennomført rekordstore investeringer i veier og annen infrastruktur. Nå skal staten forplikte seg også til å være med på finansiering av fylkesveier for første gang, og vi reduserer også noen ferjepriser for folk i distriktene. Dette binder landet sammen, og både folk og varer kommer raskere og tryggere frem nå enn før denne regjeringen tiltrådte. Gjennom gode digitale løsninger kan bedrifter finne nye forretningsmuligheter, arbeidsplassene kan bli stedsuavhengige, og offentlig sektor kan fortsette å levere gode tjenester til dem som bor i distriktene. Det kan motivere flere unge til å bli værende eller etablere seg på bygda. President, jeg tror ikke at de unge flytter til distriktene fordi at kommunale byråkrater setter seg på et kommunalt kontor. Det handler om å gjøre distriktskommunene attraktive. At vi har kommuner som dyrker sine særpreg, som skaper bolyst, som legger til rette for at det finnes spennende og trygge jobber, at det er gode tjenester der, og at det er gode kulturtilbud. Den raske digitaliseringen av offentlige tjenester, president, ja, det er en storstilt desentraliseringsreform og en forenklingsreform for innbyggerne våre. Mens man før måtte reise til fysiske kontorer langt unna, stå i kø i timesvis, ta seg fri fra jobb, så har vi nå flyttet de offentlige kontorene hjem til folk. Dette, kombinert med utrulling av høyhastighetsbredbånd i hele landet, er viktig distriktspolitikk. Og derfor så bør vi omfavne digitaliseringen, fordi det reduserer avstander, det forenkler hverdagen til folk rundt i hele Norge. Digitaliseringsstrategien for offentlig sektor setter retninger for hvordan vi skal lykkes med dette arbeidet frem mot 2025. Det er en felles strategi for hele offentlig sektor. Så kommunesektoren er sentralt i gjennomføringen av tiltakene i strategien, og regjeringen har et veldig godt samarbeid med KS om dette. Strategien legger også vekt på å styrke samarbeidet med private næringsliv. Stortingsmeldingen om dataøkonomi og innovasjon legger særlig vekt på næringsutvikling med data. Tilgang på offentlige data og kompetanse i SMB-er er viktige forutsetninger for dette. Regjeringen la nylig frem stortingsmeldingen om vår felles digitale grunnmur, om mobil- og bredbånds- og internettjenester. Og under pandemien så har denne grunnmuren vært helt avgjørende for å holde landet i gang på hjemmekontor og hjemmeskole. I meldingen så beskriver vi hvordan den digitale grunnmuren bidrar til det grønne skiftet, legger til rette for ny industri, økt produktivitet og muliggjør bruk av velferdsteknologi og avstandsoppfølging hjemme, sånn at folk kan bo hjemme lengre. Den digitale grunnmuren er sentralt når vi nå går løs på noen av de største oppgavene samfunnet står overfor. Den må finnes overalt, den må være sikker, og den må være robust for alle innbyggere og virksomheter i hele Norge. Derfor, president, så legger vi nå opp til et skikkelig krafttak for å sikre høyhastighetsbredbånd rundt omkring i hele landet innen 2025. Vi legger til rette for videre markedbasert utbygging. Vi skal fortsatt gi tilskudd til bredbånd i distriktene, og i høstens 5G-frekvensauksjon så lanserte vi også en helt egen distriktspakke på over en halv milliard. Nå er det utbygging i spredtbygde strøk som er prioritert nummer 1 i høyhastighetsutbyggingen. Og nå kom også regjeringen i går med forslag om å sikre internett til alle i hele landet gjennom en målrettet statlig innkjøpsordning for husstander og virksomheter som i dag
ikke har tilgang til grunnleggende bredbånd. Snart legger regjeringen frem 3 nye distriktsstrategier. Det er fordi vi har tro på at kommuneøkonomien er viktig. Men det er også viktig at de ulike delene av landet tar i bruk sine konkurransefortrinn for å etablere gode, trygge og spennende arbeidsplasser, slik at folk har lyst å flytte ut til distriktene og bo rundt omkring i hele landet. Da er vi klar for replikkordskifte. Første replikant, Svein Erik Lauvås. Lauvås. Takk, president. Jeg lurer på, hvorfor er det en prioritert oppgave for en statsråd med særlig ansvar for distriktene å jobbe for å tvangssammenslå flest mulig av distriktskommunene, slik representant Thommessen fra Høyre bekreftet at Høyre ønsker å gjennomføre de neste årene? Helleland. Ja, president, jeg kan snakke som siden representanten spør hva Høyre har tenkt å gjøre de neste årene, så kan jeg snakke da som leder av Høyres programkomitee, som nettopp har lagt frem sitt forslag til program for hvilken politikk vi skal gjennomføre de neste 4 årene, og der står det ingenting om at Høyre skal tvangssammenslå kommuner. Øyvås. Ja, det var merkelig, president. Jeg trodde at Høyre hadde hatt sitt landsmøte, men at Thommessen bekreftet jo her at det var en villet politikk fra Høyre å fortsette med kommunesammenslåingen og da gjennom tvang de neste 4 årene. Det ble sagt i replikkordskift her, slik jeg oppfattet det, men det er noe så. Da skjønner jeg det at man ikke er inne med seg selv i Høyre. Så snakker statsråden om arbeidsplasser i distriktene, og da vil jeg liksom, da tror jeg nesten jeg må spørre, hvorfor var Høyre og er Høyre så veldig ivrige på å sentralisere da arbeidsplassene som faktisk ligger i distriktene, og som også er et tilbud til de som bor i distriktene? Jeg tenker på for eksempel trafikkstasjonene, som for Indre Østfold sin del med 50-60.000 innbyggere. Nei, det skulle flyttes til Ski, ikke sant? For da skulle man sentralisere det. Tilbudet ble dårligere for de som bor i Indre Østfold. Skattekontorer, tvangsflyttet man. Så liksom, hvorfor er det så opptatt av å flytte disse arbeidsplassene vekk, når du sier det motsatte, at du vil skape arbeidsplasser der ute? Statsråd Helleland. Ja, president, først må jeg oppklare en ting. Jeg har satt og hørt på replikkordskiftet med Olemic Thommessen, og han sa ingenting om at det i Høyre sitt program står at vi har programfestet å tvangssammenslå kommuner de neste 4 årene. Så har jeg gått litt inn i detaljene med sentralisering av statlige arbeidsplasser. Og det interessante er jo at for eksempel hvis du ser på de fylkene da, der Arbeiderpartiet nå sitter og styrer, har styrt de siste årene og har hatt mulighet til å vise hvilken politikk de gjennomfører, ja, så er det jo en voldsom sentralisering av disse arbeidsplassene fra de mest spredtbygde strøkene, særlig kommuner på sentralitet 5 og 6, som er flyttet inn med sentralitet 2, 3 og 4. Dette skjer altså på Arbeiderpartiet sin vakt, hvor de sitter og styrer fylkeskommunene rundt omkring. Og i motsetning til Arbeiderpartiet, så er det Høyre en tro på at arbeidsplasser i privat sektor som skaper skatteinntekter, som gir gode velferdstilbud, er viktigere enn også etablering av nye statlige arbeidsplasser. Neste replikant, Heidi Greni. Jeg vil gjerne følge opp førre spørsmål. Hvis vi ser på Høyre-styrte Agder, så har Birkenes mestet 16 statlige arbeidsplasser. Marnadal har mestet 10, Kvinesdal har mestet 10. Det her er utrolig viktig for de her små kommunene for å opprettholde et fagmiljø og for å tiltrekke seg ny kompetanse. Agder er høyrestyrt, Agder har vært høyrestyrt, så statsråden må gjerne fortelle meg hva som er bra med denne enorme indre sentraliseringen i fylket. Og til slutt, etter den diskusjonen som var her i stad, så håper jeg statsråden kan svare på et ja- eller nei-spørsmål. Kommer Høyre til å gå for tvangssammenslåing i neste periode, eller kan statsråden garantere at det er uaktuelt for Høyre? Statsråd Helleland. Ja, president, når jeg forteller om den sentraliseringen som foregår i de fylkene hvor Senterpartiet og Arbeiderpartiet sitter med makten,
så er det jo et eksempel som, som viser at de fylkespolitikerne som velger å gjøre det fordi jeg tror de er helt sikre på at de vil innbyggerne sitt aller beste. Jeg tror ikke at Senterpartiet i fylkene nå og Senterpartiet sine fylkespolitikere sitter og sentraliserer fordi de selv synes at det ikke har noen verdi. Og så kan jeg gjenta svaret som jeg som leder av Høyres programkomite har formulert en teksten i programmet til Høyre, hvor det ikke står noen ting om at Høyre kommer til å gjennomføre tvangssammenslåinger i neste periode. Greni. Jeg takker for svaret, men det var ikke svar på noen av spørsmålene mine. Hva er det som gjør at Høyre styrte Agder da har en voldsom indre sentralisering når det gjelder statlige arbeidsplasser? Det er Høyre som har styrt der, det er Høyre som styrer der. Det tror jeg ikke har noe med Senterpartiet sine ordførere å gjøre. Og det andre, kan statsråden nå bekrefte at Høyre ikke kommer til å gå for tvangssammenslåing i neste periode? Jeg spurte ikke som sto i programmet. Kan velgerne være trygge på at det ikke blir nye tvangssammenslåinger med Høyre? Statsråd Helle. President, i Høyre er det sånn at vi forholder oss til Høyres landsmøtevedtak. Det er det vi går til valg på. Så får vi se hvor stor styrke Høyre får i valget, for vi skal sette ned oss og forhandle om en regjeringsplattform. Men det som står i Høyres program er vårt løfte til velgerne, og hvis representanten ikke ønsker selv å forholde seg til det som står der, så kan jeg gjerne ta med meg programformuleringen og lese fra denne talerstolen hvis det er ønskelig. Når det kommer til Agder, så er forskjellen fra Senterpartiet-politikere og Høyre-politikere at vi har tillit til at våre politikere lokalt er de beste til å fatte de beslutningene for sin kommune og sitt fylke. Og det er også tillit til at Senterpartiet, i de fylkene som dere nå driver en storstilt sentralisering, at man gjør det utifra, at man tenker at dette gir bedre tjenester til våre innbyggere. Så jeg har denne tilliten til Senterpartiet sine fylkespolitikere, og registrerer at Senterpartiet ikke har denne tilliten til sine fylkespolitikere. André Njåstad. Njåstad. President, tegner meg egentlig for å slippe å høre rødgrønne stille samme spørsmål en gang til, og være kun opptatt av et svar på et spørsmål som de har fått mange ganger før, og som de heller ikke har grunn for å være urolig av all den tiden vi har hatt samme flertall i 4 år, og det har ikke vært gjort et eneste tvangsvedtak. Og så registrerer jeg at det er en rørende omtanke om statlige arbeidsplasser for distriktene, at det er liksom det store. Jeg for min del er mye mer bekymret for de private arbeidsplassene som virkelig står i fare med en rød-grønn regjering som kan sette opp avgifter, som kan svekke konkurransekraften for norsk privat eierskap. Det er jo det som er den store utfordringen for norske distriktskommuner ved et eventuelt regjeringsskifte. Det er jo ikke tallet på statlige arbeidsplasser og om de blir sentralisert eller ikke. Det er nettopp hvordan det vil gå med alle de private bedriftene. Så mitt spørsmål er, kan distriktsministeren bruker et minutt på å advare mot et regjeringsskifte i forhold til å si seg enig med min påstand om at private arbeidsplasser er det viktigste? Ja, president, jeg må si at denne stortingsperioden tror jeg det er det beste spørsmålet jeg har fått, så det takker jeg veldig for utfordringen. Men president, jeg er helt enig med representanten Njåstad at det er jo det som er den største trusselen for norske kommuner, særlig distriktskommuner, hvis et Senterparti sammen med Arbeiderpartiet og Rødt og hvor MDG og, ja, og Rødt har hånda på rattet, og sammen med SVD, sammen med MDG, skal styre norske kommuner der de vil hindre EØS-avtalen hvis Senterpartiet får det som de vil, og bidra til at norske bedrifter ikke har mulighet til å selge varene sine til det største markedet, hindre norsk eierskap, men altså å styrke mulighetene for at norske investorer skal komme hit og kjøpe opp og drive bedrifter. Det som handler om å øke skatteavgifter, det skal vi igjen få en så tafatt satsing på samferdsel, mer regulering, økt byråkrati. Det vil hindre etablering av arbeidsplasser som distriktskommunene er helt avhengig av. Tid ute. Siste replikant, Karin Andersen. Andersen.
President, skal folk ønske å bo og bedrifter ønske å etablere seg i kommunene, så må det jo være moderne kommuner med gode kultur- og fritidstilbud, en skole som er veldig, har høy kvalitet, at man er sikker på at man får hjelp hvis man blir syk. Og dette er jo en av grunnene til at SV prioriterer kommuneøkonomien så høyt, fordi vi vil ha veldig høy standard på det fellesskapet vi skal ha. Og det er også grunnen til at vi har prioritert for eksempel tilskudd til å sørge for at det er desentralisert høyere utdanning som er lokalisert rundt omkring i landet, for det er helt nødvendig i tillegg til den digitale infrastrukturen der vi nå har fått en plan som viser at da må vi investere 1 milliard hvert år i 4 år for å komme i mål med dette. SV legger det inn i sitt opplegg. Erkjenner regjeringen at det er nødvendig med 1 milliard nå hvert år i 4 år for å sikre at alle får digital infrastruktur? Nei, president, fordi at vi bygger ut infrastrukturen på en smartere måte, og der SV er veldig opptatt av å fordele, så ønsker vi heller å bruke pengene på en smartere måte. Og på grunn av at vi har lagt opp til denne 5G-frekvensauksjonen, så ser jo vi at vi trenger å bruke mindre av skattebetalernes penger for å få rullet ut 5G i hele landet. Vi ser at Sverige nå ser til Norge og hvordan vi løser det for å gjøre det på en smartere måte. Men nå skal vi bruke altså over 0,5 milliard bare i år på høyhastighetsbredbånd. Og det er sånn press på bredbåndsutbyggingen at man nærmest ikke har klart å ta unna. Vi er kåret til det landet i Europa som har de aller beste nettene. Vi har et fantastisk utgangspunkt når vi nå går i gang med høyhastighetsutbyggingen. Vi har sagt vi skal gjøre innen 2025 at alle husstander og virksomheter i Norge skal få tilgang til høyhastighetsbredbånd.